Johan Haslestad, Åge Kjæran, Tygge Stensholt og Kjell Gjederud. Annen omgang sammen med de to dårligste fra det neste heatet. Vi skal prøve å holde dere informert underveis. Dette er da en måte vi har gjort det sammen med førerne for å få delt disse åtte førerne på, som da er såpass like. Johan Haslestad, Åge Kjæran, Tygge Stensholt og Kjell Gjellerud. Så er det vel Johan Haslestad som sklir litt fram her. Ja vel, da stikker vi av gårde. Nummer 76, Johan Haslestad, er tidlig ute, og han sier takk for seg. Antagelig. Og da har vi nummer 81 da, Åge Kjæran, som er godt på vei her. Fullt av 89, Tygge Stensholt. Sånn, og så springer vi ut av banen. Åge Kjæran altså, holder koken. Tygge Stensholt prøver seg på ytteren. Og da var det altså Åge Kjæran som fikk pass i ferien. Og Tygge Stensholt fikk passiffer 2.